går du til legen, og da får du tatt en nese-halsprøve. Da bruker de en pensel, og de tar ut litt av spyttet og litt av slimet som du har i hals og i nese. De putter da det ned i en saltløsning. Den saltløsningen, den blir fraktet til sykehuset, og der blir de analysert av de diagnostiske avdelingene. Så det første de gjør på diagnostikken, det er at de tilsetter en kraftig saltløsning med detergenter. Hensikten med de detergentene, det er å løse opp viruset. Og inni kjernen av viruset så ligger det RNA, altså arveanlegget til viruset. Det som er hele kluet med det her diagnostikken, det er å få tak i RNA. Neste trinn, det er å tilsette magnetiske kuler som har små sandkorn på overflata, som har sterk tiltrekning til viruset sitt RNA. Neste trinn, det er at vi legger en magnet inn mot prøverøret, sånn at kulene med RNA, de trekkes inn mot magneten. Etter det så fjerner vi alt det andre som er i røret, og så vasker vi magnetiske kulene med RNA en par ganger med sprit. Da har vi nesten helt rent RNA fra viruset. Men vi ønsker også å løsne RNA fra de magnetiske kulene. Så da tilsetter vi rett og slett vann. Så når viruset sitt RNA er ferdig isolert, da må vi finne ut hva er identiteten til RNA. Så da bruker vi en teknologi som heter PCR. Den teknologi kan identifisere den genetiske koden til RNA som er renframstilt. Og når vi har svaret på det, ja, da vet vi om vi har koronavirusinfeksjon, eller om du kanskje har en infeksjon av et influensavirus. Så det er det svaret du får fra legen din når prøven er ferdig analysert.